Når du skal lære deg et chest roll, er det viktig at du kan lene deg langt nok bakover. Start med en bred beinstilling, len kroppen tilbake og prøv å legge ballen død på brystet. Når du får til dette, kan du starte med ballen død på foten eller i hendene. Vipp ballen i en bue opp mot brystet og len deg bakover for å dempe ballen.